Hurtigruteskipet Bjørgvin har kollidert med PG Halvorsen ved Hattholmen like utenfor Mandal. Bjørgvin blir losset for sin last av skøyter. Kollisjonen skjedde ved høylys dag, og ingen menneskeliv gikk tapt. De 3 siste snorremerkene er kommet, og samlelukene på posthuset hadde jevn og stor trafikk. Det ble satt ny rekord i førstedagsbrev. Tallet for de 3 siste merkene er basert 24 000 og nærmer seg sterkt 25 000. Det er noen små avvikelser i stemplene denne gang. Tidligere har det bare vært benyttet 2 stempler, mens det nå for første gang ble benyttet 4 stempler. Bensinnøden og generatorbilene har satt ny fart i trekullbrenningen rundt om i skogbygdene, og enkelte steder blir trekullbrenningen drevet i stor stil. Vi er med på byggingen av en mile. Stokkene settes opp, midtstokkene reises, og ved reises rett opp mot midtstokken. En mile bares, dekkes med granbær og jordes. Tennes fra toppen gjennom en kanal med trekkuller. Når milen er ferdigbrent, blir trekullene revet ut. Kullene trekkes ut med en kullkrok. Deretter harpeskullene, det vil si bankes i stykker med en hammer på et harpebrett. Etter å være banket i passende stykker og utskilt for jord, blir kullene pakket og veiet og transportert ut over hele landet. Norges idrettsforbund har åpnet et instruktørkursus i turn for damer og herrer. Her er deltakere fra Hammerfest og Tromsø i nord, Bergen og Stavanger i vest, Flekkefjord, Kristiansand og Arendal i syd, og Halden, Kongsvinger og Hamar i øst. Kurset representerer Norge fra Nordishavet til Kristiansand, fra Vesterhavet til Kjølens rand. Det har vist seg at interessen for forbundets forskjellige kurser har vært overveldende. Hittil har det bare vært mannlige kurser, men nå skal også kvinnene slippe til i norsk idrett for alvor. Oslo kommune har satt i gang gratiskurser til omsyning av gamle klær. Bevilgningene varer til jul, og det er håp om fortsettelse. Mange mødre tar med småbarna, dels for å sy til dem, dels for å ha dem under trygg oppsikt. Det er utrolig hvor mye de kan få utrettet. Alle får arbeide med nettopp det som trengs mest for dem.
Den tyske skole- og fagskolen-utstilling i håndverken blitt åpnet. Hauptabteilungsleiter Dr. Schmidt ønsket de fremmøtte velkommen. Han ga deretter ordet til reisminister Dr. Rust, som ga en fengslende orientering om tysk skolepolitikk og dens resultater. Utstillingen var av sjelden stor interesse. Det var en levende mønstring av det oppvoksende Tysklands læremidler og elevarbeider med ånd og hånd, lekre modeller i alskens mekanikk, kunsthåndverk i metaller og tre, fly og skip i lillebuttformat, miniatyrkraftverk i full drift og finmekanikkens edleste deler i full virksomhet. Vi presenterer de nyutnevnte ministre. Sjef for Skipsfartsdepartementet, minister Irgens. Sjef for Indredepartementet, minister Hagelin. Sjef for Politidepartementet, minister Lie. Sjef for Finansdepartementet, minister Sandberg. Sjef for Forsyningsdepartementet, minister Ravner. Sjef for Kultur- og Folkeopplysningsdepartementet, minister Dr. Lunde. Sjef for Arbeidsdepartementet, minister Hustad. Sjef for Departementet for Handel, Håndverk, Fiskeri og Industri, minister Johannessen. Sjef for Landbruksdepartementet, minister Fredheim. Sjef for Justisdepartementet, minister Risnes. Sjef for Kirke- og Skoledepartementet, minister Skanke. Sjef for Departementet for Arbeidstjeneste og Idrett, minister Stang. Sjef for Sosialdepartementet, minister Lippestad. NS generalsekretær, sjef for Statsrådssekretariatet, minister Fuglesang. Oslo har opplevd en millionbrann, den største siden brannen ved Myrens verksted i 1935. Komplekset i Storgaten 22, som strekker seg helt opp til Stenersgaten, totalt ødelagt. I bygningen det en rekke fabrikker og kontorer og det kjente forlystelsesetablissement Dovrehallen. Komplekset et av de mest brannfarlige i Oslo med sine tett innpå hverandre liggende bygninger, og brannfaren ikke blitt mindre ved de bedrifter som holdt huset der. Blant annet fantes i gården flere bokbinderier, boktrykkeri og en eskefabrikk. Bygningen var assurert for ca. 1,75 millioner kroner. Oslo bys prektige nye gamlehjem på Tåsen blitt innviet. Innretningene på disse områder har lenge ligget på et høyt nivå hos oss, på høyde med det beste i andre land. Særlig har byen med all rett gjort alt for å hjelpe våre alderdomspensjonister og gamle. Hjemmet praktisk talt fullt belagt. Av de 159 plassene det 44 på den spesielle pleieavdeling. Alle har enerom. Vi tar en rundtur i gamlehjemmet. Hallen, korridoren som fører til spisesalen og salongene, spisesalen, salongen, peisestuen hvor de gamle kan hygge seg, og hvor man også får høre musikk. Et slikt tekjøkken finnes i hver korridor. Her har de gamle sitt spesielle skap, og her kan de koke kaffe eller lignende til sine gjester. Hver korridor har også sin egen dagligstue og sitt eget bad. Et av de gamles værelser. Her et værelse for ektepar. Fra pleieavdelingen. I anledning av 100-årsdagen for P.A. Munchs utnevnelse til professor ble det fra Kultur- og Folkeopplysningsdepartementet nedlagt en krans på hans statue utenfor universitetet. P.A. Munchs betydning for norsk historisk forskning og for det norske folks selvhevdelse ble understreket i artikler i alle landets aviser, og hans store verk, Det norske folks liv og historie, kommet i ny utgave.